Kjære landsmøte. Velferdsstaten sin utvikling, den angår oss alle. Om vi er fattige, om vi er rik, om vi er ung eller gammel, om vi bor i by eller i distrikt. Offentlige tjenester skal være lett tilgjengelige, og de skal være rettferdig fordelt. Hvis norske kommuner skal ha kapasitet til å gi sine innbyggere gode tjenester lokalt, så må vi flytte fokuset fra kontroll og rapportering til tillit og tjenesteyting. Senterpartiet skal stoppe dagens regjering sin økonomiske straffeprosess mot kommuner som ikke er med på tvangssammenslåing. Kommunesammenslåing skal være frivillig. Mye ut av regjeringens sentraliseringspolitikk er overlatt til upolitiske aktører. Den lukka og den stille sentraliseringen trekker vårt samfunn i feil retning. Innbyggere må ha innsyn i offentlige prosesser og beslutninger. Beslutninger om endringer i offentlige tjenester må ikke foregås i det lukka rom. Dagens sykehusforetak må endres. Sykehusene skal ikke styres fra de lukka styrerommene. Sentraliseringen av sykehustjenestene og akuttberedskapen må stoppes. Folk over hele landet er frustrert, bekymret og redd over at ambulansetjenesten er under et sterkt press. Stasjoner i distriktene legges ned, og aksjonsradiusen øker. Responstida på både ambulanse og politi har økt urovekkende i deler av Norge. Hjemmetjenestene til eldre og syke skal ikke være stoppeklokkestyrt. Sånne tjenester skal være behovsstyrt. Mennesker kan ha ulike behov på ulike dager og på ulike tider av døgnet. Det er fremdeles utfordringer med at kvinners helse ikke får samme oppmerksomhet som menns helse i vår helsetjeneste. Vi vet at mennesker med høy sosial posisjon får bedre sykehustjenester enn fattige folk. Lite skjer på disse områdene. Det må vi gjøre noe med. Når individuell omsorg legges ut på anbud, blir menneskelige behov omstyrt til økonomiske størrelser. Når velferd styres av New Public Management sine markedsprinsipper, så vokser byråkratiet. Bruken av faglig kunnskap, politisk styring og sunn fornuft reduseres. Senterpartiet sier nei til sentralisering og privatisering av de viktigste velferdsoppgavene. Nei til oppsplitting og privatisering av jernbanen. Ja til desentralisert universitet- og høyskolestruktur. Det må være mulig å ta høyere utdanning over hele landet, og det må i større grad tilrettelegges for studier i kombinasjon med yrkesdeltakelser. Offentlige tjenester må ha nærhet til lokaldemokratiet. Kun på denne måten så er det mulig med reell innbyggerpåvirkning og styrking av tilliten til de folkevalgte. Innbyggermedvirkning kan føre til beslutninger som er bedre og sterkere forankring og kan redusere konfliktnivået. Takk skal du ha.